klar for 10 kjappe. Jeg har ikke skittet, men vi kjører på. Ja, det er bra. Men vi legger til rette for skuteløyper for fritidskjøring i Oppdal. Ja. Skal vi fortsatt ha eiendomsskatt i Oppdal? Ja, det bør oss. Kan du garantere at ingen grendeskole legges ned de neste 4 årene? Det kan jeg garantere. Vil Senterpartiet at Oppdal kommune selger Oppdal E-verk? Nei. Bør vi samle helsetjenesten i Oppdal, og hvor? Det bør oss absolutt gjøre, og der mener Senterpartiet at vi må se på flere muligheter, kanskje blant annet på Sagtunet. Vil Senterpartiet innføre parkeringsavgift i Oppdal sentrum? Ikke enda. Skal vi innføre byggeskikkregler i Oppdal sentrum? Ja. Skal Storlidalen bli en del av stamløypenettet i Oppdal? Ja. Skal vi bygge flerbrukshall i Oppdal de neste 4 årene? Ja. Vil Senterpartiet støtte satsing på skolekantine ved ungdomsskolen? Ja.